Regn ut P av L gitt R, og forklar kort hva denne sannsynligheten sier oss. Så la oss gjøre det. P av L gitt R. Og når vi ser at vi har P av L, vi har P av R gitt L, altså den motsatte av denne, og vi har P av R, så har vi rett og slett grunnlaget for å bruke bias-setning. Og det vi gjør da, er at vi tar P av L ganger med P av R gitt L, og så deler vi det på P av R. Så P av L, det er 7 hundredeler. Så ganger vi det med P av R gitt L, som er 9 tideler. Så deler vi det på 591 tusendeler. Og min kalkulator gir meg da 0, i hvert fall som cirka 0,213. Burde egentlig brukt sånn her. Som er det samme som 21,3%. Det er fremdeles bare en tilnærming. Og hva er det den sannsynligheten her sier oss? Jo, vi vet at hvis vi trekker en tilfeldig person, så kan vi si at hvis vi vet at den personen røyker, så er det en 21,3% sjanse for at den personen også har en lungesykdom. Så det er rett og slett hvis du trekker en røyker, som du vet er en røyker, så er det 21,3% sjanse for at den har en lungesykdom. Det er enkelt og greit. Så hva er da sannsynligheten for at en person som ikke røyker har en lungesykdom? Og det kan du jo skrive som P av, hva er sannsynligheten for at en person som ikke røyker har en lungesykdom? Sannsynligheten for at den har en lungesykdom, gitt at den ikke røyker. Her kan vi egentlig også bruke bias-setning, bare med litt sånn små nyanser. La oss bare skrive opp bias-setning for din her. Det er P av L ganger P av ikke R gitt L. Så deler vi det på P av ikke R. Og P av ikke R gitt L, det kan vi skrive på en litt annen måte. Det kan vi skrive som P av ikke R gitt L på den måten i stedet. Det uttales faktisk på samme måte, så nesten kan vi si at det ligger litt i navnet. Så P av ikke R. Så da kan vi sette inn P av L, som er 700 deler. Og så ganger vi det med ikke P av R gitt L. Og det er jo rett og slett den inverse av denne, eller invers og invers. Det blir i hvert fall 1 minus 9 tideler. Og så deler vi det på P av ikke R, som da blir 1 minus 591 2000-deler. Og det her uten... Oi, det var noe som sto igjen fra forrige. Vi kan i hvert fall skrive om bittelite grann før vi legger det inn på kalkulator. Så det her er jo 1 minus 9 tideler, som blir 1 tidel. Så kan vi jo faktisk forenkle den her litt også. 2000 minus 591, det blir 1409. 1409 2000-deler. Så har vi 7000-deler i teller, og 1409 2000-deler i nevner. Beklager hvis det blir litt mye algebra. Men nå kommer kalkulatormaten. Dette er sånn cirka, dette er sånn cirka, tilnærmet lik, 0,00936. Så det kan vi jo skrive som 0,0, ja, under dette 10 der. Så setter vi to streker under svaret. Og hva var det egentlig vi fant da? Det var sannsynligheten for at hvis vi plukker en person som ikke røyker, har den personen en lungesykdom? Vel, det er en ca. 1% sjanse for at det er